Ja, da går, skal vi videre litt grann, se på en annen type t-test som på en måte sammenligner to datasett. Men dette er en litt annen situasjon. Så i den foregående testen så hadde vi x-data og y-data som var på en måte uavhengige grupper som var observert en eller annen størrelse. Men ganske ofte så er det en sånn slags forbindelse mellom x- og y-dataene. Og det er når vi har på en måte samme objekt, hvor vi sammenligner en variabel før og etter en eller annen behandling, eller under to ulike forhold. Så i foregående test så hadde vi et eksempel hvor vi så på liksom blodtrykk i to ulike grupper. En med medisin og en uten medisin. Men faktisk en mer effektiv måte å studere effekt av medisin på, hvis det er mulig, det er jo å måle på samme person blodtrykk før medisinering og etter medisinering. Hvis du skal sammenligne, du har en motorolje som påstås å redusere bensinforbruk for eksempel, så kan du enten ta en gruppe biler og kjøre med den ene motoroljen, eller og en annen gruppe med den andre typen olje, og sammenligne disse med en sånn to-utvalgstest som vi så på tidligere. Men kanskje en bedre måte å gjøre det på er å kjøre de samme bilene først med oljetype A, og så med oljetype B, og så ser du på endringen i forbruk i stedet. Vi hadde et eksempel hvor vi så på resultatmargin for bensinstasjoner, hvor du hadde da 25 stasjoner, eller 35, og 10 av de fikk et sånt treningsprogram for ansatte, mens de 25 andre ikke fikk det. En alternativ måte er å plukke ut kanskje 10 stasjoner, og så ser du på lønnsomheten før og etter for de bestemte stasjonene. Så vi sier at vi da har data som er parede, hvert. Vi har XY-data sånn her. Men vi sier at det er parede fordi hver observasjon henger sammen. Så disse er for eksempel før og etter et eller annet, eller under situasjon A og situasjon B eller noe sånt. Så de to X og Y-observasjonene er knyttet til samme objekt. Mens i den foregående testen så var det ikke noe forbindelse mellom X og Y-data sånn her. Og da kunne vi for eksempel ha 10 X-data og 25 Y-data. Når det er parede data, så vil vi alltid ha like mange av hver, naturligvis. Så dette er to nok så forskjellige situasjoner, egentlig, som man passer på å ikke blande kortene her. Ok. Så vi er fortsatt ute etter en forventningsverdi. Vi tenker oss en forventningsverdi my x før og en forventningsverdi my y etter. Det vil si representativ for disse dataene før og disse dataene etter, for eksempel. Og kanskje vi har en alternativ hypotese som sier at ok, verdiene før er i gjennomsnitt lavere enn verdiene etter, for eksempel. Ser du at dette er det samme som å si at my x minus my y er mindre enn 0. Og det store trikset i når vi ser på parede data, det er at vi går fra å se på disse gruppene isolert
til å se på differansene I observerte verdier. Så vi kommer til å jobbe med en ny variabel her sånn, som rett og slett... Ja, da tar vi det. Så her vil jeg regne ut differansen mellom X og Y-data. Så det X minus Y, da betyr at forventet verdi på det, den vil også være differansen mellom my X og my Y. Så hvis dette min alternativ hypotese I originale parametre for my X og my Y, så kan jeg omformulere den hypotesen til bare at differansen har forventning lik null, eller mindre enn null. Så disse her helt ekvivalente. Så vi kommer til å gjøre sånne parvise tester her ved å... ikke jobbe med originaldata, men vi kommer til å jobbe kun med differansene, og så kommer vi til å formulere hypotesene ikke med my x og my y, men ved hjelp av my d. Og da ser du, hvis du kikker litt sånn, så glemmer dette her sånn, så ser du at du står igjen med egentlig en ett utvalgs t-test, hvor du bare jobber med differansene. Det det vi kommer til å ende opp med her. Og, ja, jeg skal prøve å... Det litt sånn vanskelig å forklare, egentlig, men jeg skal prøve å tegne noen figurer her etter hvert som forteller hvorfor dette mye mer effektivt når det mulig å gjøre dette her. Så hvis du har muligheten I et eksperiment til å gjøre det på en paret måte, han har sagt, så vil det være mye lettere å oppdage effekter på den måten. Men legg merke til at det en god del situasjoner hvor det ikke mulig å sammenligne grupper med, på en sånn parvis måte. For eksempel hvis du sammenligner noe hos menn og kvinner, så det ganske umulig å ha samme persons lønn, for eksempel, som kvinne og deretter som mann. Da du nødt til å ha utvalg som har forskjellige objekter. Og da må du tilbake til den testen som vi så på tidligere. Så dette her forutsetter at du kan ta det objektet her og observere under en betingelse, og så samme objekt under en annen betingelse. Så bare som et eksempel, hvis vi nå har de originale hypotesene her sånn, at my x mindre enn my y som alternativ, og disse datapunktene, så oversetter vi det til en hypotese om forventet differanse, my d mindre enn 0, og så bruker vi data d1 opp til dn, hvor hver observasjon bare altså differansen x I minus y. Så fra dette punktet, hvis vi med på det, så det å utføre en sånn ett utvalgs t-test på disse datene her sånn. Ok? Så vi skal bare se hva dette for noe. Ja. Så her tror jeg det en litt sånn kokebok. Ja, dette greit, for det tre tilfeller egentlig. Du har parede data. Du har tre mulige oppsett for hypotesene, som jeg kaller for A, B eller C. Enten så det en tosidig hypotese,
Eller så sier alternativet at my x mindre enn my y, eller så sier den at my x større enn my y. Og vi har data for x-variabelen og for y-variabelen, sånn her, parede data. Og da løser vi dette her på, med følgende oppskrift. Du omformulerer de tre tilfellene med my d lik differansen my x minus my y. Vi må beregne nye data for variabelen som differansen. Dette veldig enkelt å gjøre i Excel. Du har disse dataene originalt, men å regne ut en kolonne som har differansen av de to jo peanuts. Og så må vi gjøre en ett utvalgs t-test. Det var det vi gjorde forrige uke. Og det går for parameteren my d som for differansen. Hvordan gjør vi en ett utvalgs t-test? Jo, vi må finne gjennomsnittet til d-dataene. Det kommer jo ut av her. Og ut av der kommer også SD, hvis jeg kan kalle det. Det standardavviket fra differansedataene. Og utvalgsstørrelsen, den vet vi gjerne da. Så regner vi ut testobservatoren. Jeg kan kanskje putte på en D, bare for å understreke at den nå jobber på differansene. Men det blir da D strek minus, ja, siden nullhypotesen stort sett alltid sier at my D er lik null, så setter vi null der. Og så setter vi SD over roten av N her. Så det akkurat den samme som vi tidligere nå kalte for x strek minus my null delt på s over roten av n. Når vi bare hadde en vanlig ett utvalgssituasjon. Ok? Så da vet vi at denne her vil være t-fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Hvis h0 er sånn. Og så regner vi ut t-observert og konkluderer på vanlig vis. Finner kritiske verdier og så videre. Så her står det også skrevet i klartekst hva som blir omformuleringen av de tre originalhypotesene. Jeg skal bare sjekke at det nå stemmer. Det er klart, i A så var det en tosidig alternativ, så det må bli den. B så var det at my x var mindre enn my y, så det betyr at differansen my x minus my y er negativ. Så det stemmer. Og da må C bli at my d er positiv. Så det er de tre mulighetene. Og dermed så blir forkastningskriteriene akkurat som i et utvalgstesten. Hvis det tosidig, så må du se på T alfa halve med riktige frihetsgrader og forkaste hvis du utenfor. Eller så blir det pluss eller minus. Ja, der var en feil, ja. Det måtte være noe, så den minusen der må bort selvfølgelig. Men her er riktig. Den her skal det ikke stå minus på. Så tror jeg, ja. Siden den testen er sånn teknisk sett bare koker ned til en vanlig ettutvalgs t-test, så er det ikke noe gøy å lage sånne teoretiske oppgaver hvor du får vite at d-strek er 7,8 og sd er 1,3, n er 28. Da kan vi like gjerne bare ha en vanlig ettutvalgs t-test. Men det er veldig greit å gjøre dette, se hvordan vi gjør dette med Excel. Så jeg skal se på et eksempel på det. Og det ligger også i den Excel-filen. Vi skal jobbe litt med det. Skal vi se.
Noen ganger så det også lettere å se forstå ting rett og slett ved å se på et konkret datasett. Ja. Så det som gjør dette veldig effektivt, det rett og slett at vi eliminerer ganske mye variasjon som kommer av at det ulikheter mellom de objektene vi sammenligner. Fordi når vi bruker en paretest, så tar vi samme person for eksempel, som kan ha veldig høyt blodtrykk, og så ser vi på endringen som kan være veldig liten. Men den variasjonen som ligger i at forskjellige personer har veldig forskjellig blodtrykk, den får vi eliminert, fordi vi ser bare på enkeltpersoners endring. Så vi skal se på det her. Vi kan se på de dataene her. Dette altså for 10 stasjoner. Det ikke akkurat de samme dataene som tidligere, men en resultatmargin før et treningsprogram og etter treningsprogram. Nå ser du at de dataene her veldig variable. Her en som går med underskudd. Her 3,17% margin. 6,26, 3,37 og så videre. Så hvis vi har X-data, jeg bare tegner på en skala her, og Y-data. Og nullet her. Så kan vi tegne inn for den første stasjonen. Dette altså var før. Dette etter. Den minus 1,33 før, og minus 0,41. Ja. Og den andre var 3,17 før. Og 4,25 etter. Den tredje var 6,26 før. Og 6,86 etter. Jeg skal ha nummeret her på denne observasjonen. Og den fjerde var 3,37 før. Og 4,44 etter. Den femte var 7,39 før. 8,35 etter. Jeg kan snart gi meg nå, men la oss ta en eller to til. Den sjette var 5,78 før. Hvor kommer vi da? Her kan vi se. Og 6,60 etter. Ta en til. Den var minus 1,73 før. Det var vel det laveste. Det nummer 7. Og minus 0,88 etter. Og så kan vi tegne på de tre siste punktene og få det bare i samme sjanger her. Sånn. Så hvis du glemmer disse nummerne her, sånn, men bare se på dette her som to datasett, X og Y-data. Ville du da tørre å påstå at my x er større enn my y. Hvis du bare ser på bildet her sånn. Nei, faktisk, hvis du regner nå, hvis du tenker det konfidensintervall her for my x og my y, så vil du få noe som ligger ganske bredt her sånn. Så disse datasettene ser
du glemmer nummereringen her sånn, så ser de nærmest like ut. Så det faktisk så har du ikke sjans til å kunne slå fast dette her hvis du betrakter dette som to ulike utvalg på en måte. Det den parvise testen gjør, det å se at ok, men dette her jo samme stasjon. Så det en liten økning der. Dette samme stasjon. Det en liten økning der. Tre, liten økning der. Fire, liten økning der. Fem, liten økning der. Seks, liten økning. Sju, liten økning. Og faktisk tror jeg det samme vil skje. Ja, her det ganske tydelig. Alle, faktisk alle stasjonene får en liten økning. Så hvis jeg tegner D-dataene mine i stedet, som da X minus Y-data, så får jeg 0 der, og så får jeg 10 ganske små negative differanser. Men hvis du ser disse dataene, vil du da våge å gjette på at my d mindre enn 0? Ja, kanskje. Det faktisk 10 observasjoner her, og alle negative. Så jeg vil gjette på at mitt konfidensintervall for my d kanskje kunne ligge, hvis det et 95% konfidensintervall, et eller annet sånt. I hvert fall helt på siden av 0. Så det at vi ser på differansene betyr at vi faktisk får mye sterkere våpen, kan vi si, for å finne signifikant forskjell. Så la oss se hvordan vi gjør dette her med Excel. Nå kan vi til slutt bare, for å overbevise, bruke den testen fra første time og se at den ikke vil funke på dette her sånn. Den klarer ikke å se signifikanser fordi vi da ser på disse isolert sett. La oss gjøre det. Da er vi over på det som heter bensinstasjoner 2 regneark. Her originale X og Y-data. Det de samme som var på den foilen. Ja, skal vi se. Summerer meg litt her. Ja, det ser nå i Excel så går det an å gjøre begge deler. Vi kan gjøre det manuelt, sånn som jeg har gjort til venstre her. Regne ut alle differansene. Her står en kolonne D, det altså bare X minus Y. Da ser du at du får bare negative tall, som betyr at Y alle y-tallene større enn sin tilhørende x-tall. Så det betyr at alle de 10 stasjonene har økt sin resultatmargin. Så kan vi regne ut average, det altså da d-strek. Den minus 0,92. Så det vil være den her. Og standardavviket til d, det også en Excel-formel. Det 0,16. Så regner jeg ut det som står som T her, det altså T-obs. Det blir da D-strek minus 0 delt på SD over roten av 10. Utvalgsstørrelsen 10. Og jeg finner altså minus 18,36. Den kritiske T-verdien, det skal være minus 1,83, da. Her står det pluss 1,83. Men det blir altså T
0,05 med 9 frihetsgrader. Minus den da. Så det blir minus 1,83. Og min T observert her, den jo helt ute i gangen der, så det blir en ganske tydelig forkasting. Den minus 18,36, så jeg langt utenfor her. Så det tyder klart på at dette treningsprogrammet har har effekt. Det en liten effekt, det i snitt 0,9% økning da. Og den endringen så liten at du har ikke sjans til å se det hvis du ikke på en måte vet eller utnytter at det samme stasjoner som ligger på begge sider. Ja. Det finns da et tilsvarende valg oppe i dataanalyseverdenen her sånn. Her står det T-test paired sample. A paired two sample for means. Det altså den vi skal bruke. Dette foregår akkurat på samme vis som foregående. Bare gi x-data her, y-data der. Sett en null for hypothesized mean difference. Klikk labels hvis du har inkludert navnet i den rangen her. Og så ser du hvor du vil ha output. Gå vekk. Sånn. Det var en fart da. Veldig hjelpsom Excel når du insisterer på å bidra med et eller annet. Så hva står det her? Jo, det står x-variabel og y-variabel, og så står det min. Det altså min x, gjennomsnitt x i utvalget og gjennomsnitt y. Så tar du differansen av det, så får du x-strek minus y-strek. Det må bli akkurat det samme som snittet av D-kolonnen her sånn. Så jeg ser ikke at Excel har regnet ut den der, men det jo bare å ta differansen av de to. Antall observasjoner må være samme i de to. Antall frihetsgrader 9. T observert den som jeg har regnet ut der borte, 18,36. Og ja. T-critical one-tail 1,83. Da ser du at Excel litt grann ja, den regner bare den positive verdien her da. Så du må passe på at du, om du skal på negativ eller positiv side, hva som kritisk retning. Det vil ikke Excel klare å finne ut egentlig. For det ikke noe valg i den menyen eller i den dialogboksen for om det en venstre eller høyre side i testen. Ja, så konklusjonen blir samme her. T-ops langt inne i forkastningsområdet, så vi forkaster. Så bare se hva som skjer hvis vi nå ignorerer det at dette parede data, så prøver å sammenligne dette her med en sånn enkel to-utvalgstest. Det var den der, two sample assuming equal variances, men ikke med parede data. Så da står det ferdig utfylt. Det var riktig. Den må være y-data der. Ja, alt dette som før, output range. Setter vi her nede et eller annet sted. Og så OK. Så bare et forferdelig antall decimaler her, men det kan vi skru ned kvikt og gjøre litt sånn her. Da ser du at Excel den kjører på, den bryr seg ikke noe om dette en dum måte å gjøre det på, den regner ut sine ting.
Så det som står her samme snitt på X og Y, bla bla bla. Nå dette jo den testen hvor T'en altså X-strek minus Y-strek delt på S over 1 over NX pluss 1 over NY. Så det en helt annen testobservator. Den blander disse to utvalgene sammen, og så ser den på snittet der, men den tar da spesielt det estimatet her sånn. Som hva skal vi si, det avhenger av variansen i hver gruppe. Så når jeg regner ut dette, så blir S, fordi standardavviket i disse to gruppene jo ganske stort. Og det kommer inn her, i nevneren på T, så det betyr at T blir relativt lav, eller blir en liten verdi. Så det skal på en måte mye mer til å kunne forkaste nullhypotesen. Se på T observert her sånn. Den minus 0,66. Og da vet vi at en verdi så nær null, det vil aldri kunne forkaste noen nullhypotese med en t-fordeling. Så moralen i dette sånn hvis du har et eksperiment hvor det mulig å bruke parrede observasjoner, så bør du absolutt gjøre det. Fordi du eliminerer den variasjonen som ligger i hver gruppe. Du ser bare på variasjonen på differansene, som typisk mye, mye mindre. Så hvis jeg skal bare ta et muntlig eksempel her sånn, til slutt. Hvis du skulle sammenligne bensinforbruk, la oss si med to typer bensin. De driver stadig med sånne repower og litt sånne fiffige tilsetninger som skal gi et litt lavere forbruk på drivstoff. Så kunne du jo tenke deg at du tar, ok, her 20 eller 50 biler. Dere prøver bensin A, så kjører dere så langt, og så ser vi på snittforbruket. Og så en annen gruppe med 50 biler kjører på bensin type B. Og da får du jo den situasjonen akkurat som her. At noen av disse bilene, hvis vi sier 1 liter per mil, kanskje amerikanske. Svære sånne trøkker som bruker borti 2 liter på mil og sånt. Andre japanske. Da ser du på to forskjellige biler da. Ja, i utgangspunktet det var det jeg tenkte. Ja, ok. Ja. Så da vil du få noen data som ser sånn her ut. Du får 50, jeg orker ikke å tegne 50 sånne streker. Men. Og så kan du se på snittet her oppe og snittet her nede selvfølgelig. Men hvis du ikke har noen kobling mellom disse bilene, så må du bare bruke den dumme t-testen. Og du skal ha veldig mye data da, eller før du kan se kanskje en marginal effekt her. Så det som mye smartere å ta den svære amerikanske bilen, og så kjører du den først på bensin A, og så etterpå på bensin B. Så vil du se kanskje bare en 0,5% endring. Du får det på hver bil for eksempel, så kan det bli signifikant. Men det vil aldri klare å identifisere det med denne isolerte utvalgstesten. Så det smart, men som sagt, det jo ikke alltid mulig. Og man kan for eksempel observere en kvinne som mann. Det er noen som prøver, men stort sett så er det liksom vi nødt til å holde de to utvalgene for seg. Jep, skal vi se, var det noe mer da?
tror vi kom... Ja, dette konkluderer bare det bensinstasjon-eksempelet egentlig. Så jeg tror vi slutter der, og så... De som vil se oppgave på fredag møter opp 10.15 i B138. Så skal vi få til litt...